Method Woman, det er en noe bredere støvel i Flex-serien vår. Her får du en støvel med 102 mm lestbredde som passer de aller, aller fleste føtter. Her snakker vi komfort, stort leggvolum og rett og slett en problemløser av en støvel. Støvelen er komfortabel, den leveres med en Intuition tungeliner som er tilpasningsdyktig enten gjennom varmebehandling eller gjennom bruk. Den kommer med Gripwalk såler, skrudde spenner som er utskiftbare og leveres med en flex på 70 og en utskiftbar flextunge.